Ja. Sieben, Person Mobilität. Men det er meg, Kasper, alene nå. Som har en liten kjøståpning. Oi, det var bra. Nei. Oi, det her legger det litt. Oh my god, det legger mye. Ok, nå... Ok, som dere ser her så har jeg... Mangler bare tre episke kort, så har jeg full samling, så har jeg med henne det større, som er syk dårlig. Og hvordan melk sier. Ja, det er bra alle de tingene. Men jeg har lyst til å komme på gjesten at jeg kan åpne en sånn kronekiste. Dette er sånn short video da, så hvis du har dårlig tid og vil bare få litt humor, så, eller flipper jeg ut, så er dette her detaljen. Og vi som er... Da setter vi fram. Ok. Så da kan vi ikke sette et skjeletter opp da. For å si det enkelt. Her kan vi sette opp skjeletter før. Dårlig det. Tre stykker. De setter der. Så da tar vi fullt angrep på det der. Ok, det var annet ikke. Det var egentlig ikke så smart av meg. Han lever for å leve damage på tårn. Bare for å si det er en dårlig ting, altså det der store på meg der. Nei, jeg sendte... Ok, jeg sendte på den her. Haha! Det er drept. Greit, kan ikke han vinne den krigen. Ja, det gjør han. Men det er noe forskjell etter de skal ikke vinne. Dragon! Stop him! Ja. Ok, jeg har 20 sekunder for meg å ødelegge den bilsen her. Destroy! Destroy! Ok, siste hopp. Men nå er det vatten på det klare her. Nei, det er ikke. Takk. Ok, ja, et tonn da. Mangler bare... Ok, kanskje ikke dette er så quick video, men ikke det skal begynne. Ok. Må få to tonn. Det er det sjelden jeg får. Jeg får alltid en eller tre. Jeg
någon sån... Nej! Åh... Nej... Ödelägg fortra! Åh, gud, det är för spillfortra. Förresten, folkens, det fungerar när jag börjar rusha allt på starten. Hvis du får ordake, så er det ikke bare. Her fikk vi gul. Her fikk vi grønne dingser. Ok, den bruker jeg egentlig. Den kan jeg kanskje bruke. Don't help me. Oh, I'm waiting. For ekstra, da blir jeg level 6 da. Det håper jeg. Experience! Åh! Seriously? Det er noe jeg kan oppgå det da. Jeg mangler 3 ekstra, så bruker jeg penger på for det. Det eneste grunnen til å oppgå dette her så bra, er fordi at jeg... Hvor er experience da? Ja. That was today. Bye, people.